my god. Det med den albaneren, det var ikke så jævla lurt. Og selvet. Vi har ikke noe lenger. Nå får de noe til gjengjeld, så skjønner de at vi er veldig, veldig lei oss. Det var nesten som jeg skulle kjøpte en bukett og sendte i et kort. Hva vil du? Hva med døde til Ingvar? Ryktet sier at Ingvar har stulet en väska fra greven. Greven? Jeg tenker du er da. Glem det, Nils. Jeg måske i alle fall forsøke. Du er jo en suksess, Nils. Vellykka, fullintegrert innvandrer. Og innvandrer, det er positivt. Du! I denne sammenhengen. Jeg finner meg faen ikke i det. Det er de jævla albanene. Servere. Vi smo imali čvrst dogovor. A oni su se držali tako što su mi... I vreme je za osvetu. Krv! Za krv! Sin! Za sina! Faen jævla østeuropeske monkeys. Ikke du kidnapper? Ikke alltid. Men om du skal kneppe honom, så måste du hyra en hitman. Finns en som kallas kinesen. Hva kalt er for en kines? Jeg er dansk. Jeg har faen meg en jobb som er vanskelig og krevende. Du er jo ikke noen viktig forretningsmann, Ole. Du er kriminell. Nils! Vent litt! Kunne du høre noe? Senterpartiet. Nå roper på deg. Thank you.